Hei tid, så det atter her vi en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg Fære, en ferie spyrer på hva du håndlikker av hjertet det. Ja, det så sjaldan og jeg börjar ju en sanche, men det nok en tror ikke det så igjen i at jeg ble vakter opp av som sanche noen, og jeg tror det betraber så jeg omsettet men det Victor Danielsen som hever tuttan, og til sangren jeg sa, og jeg så anlit, han hugte mildt av meg, min sal var fyllt vid glädje och sorgen för sin väg. Och natten virka väntest och utlara han bjärstan där. Jag sa och jag sa anlit och ont och folk var det och anlit dorst och fävors. Och han som vilt av mer här så satt i samband kvart vi inte är. Og sangren fortsetter vi å løse hva det andre er tøtning, og i møte i hesen er det ikke annet tøtning enn at være hansere og liv og i. Og i tøys mann er gjort noen til, altså en større ryggen vei. Og så igjen jeg sa han er ikke annet verst, annet ikke verst. Et større her av folken mer å ta opp nå verst. Hans ljus, det breit mot mysker. Hans mål mot hjärsta vann. Jeg sa Jesu anlit, jeg vil til be han. Og særlig knyttet etter 17. verset, eller 2. vers, til ta tøyene at jeg var øyelig ivenkar samår. Om en dag kan det kunne bløve frelst. Så jeg var så rævlig skundte meg alt, ja. Og jeg platt jeg færre opp på måtene. At hitja, vite om Eifen var her og Lissan, datteren og systeren, og Badjen, som var yngre. Og så sa jeg til jeg hørte, så klarer jeg å lette meg og savne. Så jeg sa Jesus ikke atkomne. At det var nok så typisk da jeg tog inn, ja. Yeah. Man hørte så nek om at han skulle komme etter den. Og hesten sjankeren, han hever alltid tala så nek til meg oppe tjøkken varene. Og så tenkte jeg vet at kjøtten kommer til søgn og teka med, og her vi skulle synge og det bare stund til. Her skal tøyne rødt med glede. Her løyer med tøyne hånd. Ja, tøyne kjøtt og savner. Og i mata, ljøs og strånd. At det 4. vers. Det er noe så underfullt som kviler i det som sannsyn. Ja. Det er nok skjaltende til meg og jeg, og det personlige som det gjelder da. Ja. Og det er to øysene som lustar, altså som kan komme inn og jeg ser underfulle familiene. Det er underfulle som det er å være ått ved Kristus. Og ved Kristus er ått ved feiren. Som Johannes sier som grøye fire og. Ja, det er virkelig en underfull sanker. Ja. Og han taler om noe som vi kanskje ikke hører så veldig ofte om, men som stendet klart og tydelig. En ta i salmen, og så eisen i 17. Korint, det er den til egna kontakten vi Jesus sjølvane. Ja. Vi var sinter inn i at det var ikke her fire, det var skjensla nassenast da. Ja, det var det. Her i Øren Korint 4, ja. For Asjon Jesu Krist, sa.
Og det det samme som anlita. og han her i Salm, til Salm 32 sier han at jeg skal lære til via hitja at det, ja. Ja. Og jeg sa og jeg så anlita. Ja. Og det faktisk det største i frelsene. Dette at vi som mennesker Ja. altså få antalliga egna kontakt med Gud självan. Ja. Det kan inte stå. Mer med det här. Mer med det här. Ja. Ja. Det är självant och i andan. Och i andan, ja. Och i andaliga, ja. I andliga löven. Ja, men det är som det är vi, det är som täller, ja. Vi så stända. Men ofta visst det så att du kan färra över en trutja det är och det är ständigt så klart för det, men det är inte så skall innan förklara det. Så lyckas som det visst som att det är sådana som driver så in i mig själv och kvitt det vet. Men det är inte visst att vi ånder upplever det så fjärst som du kanske följt dig själv. Nej, det är nettopp det och det skapar när in i ögonen som säger herre, nu måste du ta giver han. Det är som Filippebrevet säger här i 2, vers 13, att god är han som viskar och jag kommer bärga vilja viska. Ett gåva vilja synna. Och det är en verklighet. Så blev det så omättliga glädjer. Nu är det han som tog ett oj som ger så ett vers och i tog någon lika med. Så det är möjligt lika med, ja. Och det för en löjvena glädje som inte kan förklaras. Ja. Jag hade han sitter så öle gott här. Jag lukar hur läsa Salm 32, jag synte på ur Ja. Så han säger att det inte ska vara som vi annars som människor ofta dammar bästa. Han säger här att jag ska lära till och visa till vägen och du ska gänka. Jag ska lägga till rå vi att hitcha att det. Alltså här är så egna kontakterna. Och så säger han, vær ikke som hester og multor og ikke vidtava. Prøyet herra teimar og boksl at tvinga det vi, annars kommer det her ikke nær. Og boksl og teimar, det det samme som bo og regler. Ja? Og vi er ikke atle livet etter boven og reglene. Vi er atle livet ved seg egna kontaktene som han hever i okken. Helt ikke at det er underholdt. Helt, altså det er bare så helt annet standard. Eller at dette verset, mittast av verset, sannsyn og stand etter. Jeg hørte Jesus tale om kærløksøyn til måen. Og vinsøyn han med nevnt. Ja. Sånn skatt og brøversøyn. Det var som hørst på slott. Og en stidland sommer der, som underfotler sjanker, som søta ønklade og andlig torst og fæv. Og han som velta med her. Det er så søtte samband, kan være ikke her. Og nå er så gammel åttforsvar. Nå har opplevet dette. Akkurat som om jeg ble unker, altså. Jeg føler ikke nærke. Jeg føler meg ikke bedre nærke like om noen. Och sen bara till att minnas det glömmer vi först. Men hetta för någon kan ta väck. Nej. Vi med talaren, vi samar konkurren, vi med talaren och här vinsön kallar han med. Alltid vinner det. Ja. Som vinner vi vin, omgangsherren teg i öttastanna. Och då ber han, sa han, helt ommätaliga kjallsamman. I torsa kallar det stämning, för det är inte stämning, det är näka som en röv, alltså, som ligger ivet där. Så han är rojt där. Jag tycker väl att det är en stämning, men han har bara så djupa råd. Ja, öliga djupa råd. Ja. Ja, det.
Det är det mestest. Ja, ordentlig. Ordentlig, ja. Ja. Han være løgje at trykva og til trost, altså. Det resulterar i at du merker det. Akkurat. Altså, så er det andalige løyve. Og det er ikke ferdig for å lese prøven, ja. Nu altså. Hvordan det lekst ive mot likam, og en frier og en glede, og en langsel. Man lykker vel, som det stender i Filippe Braun. Så vil det være her, så langt som Herren ønsker at det skal være så. Så jeg har jo ikke likam. Han bor ute, det er jo tempelaliantans, det er husgods, og han mest at också vara som han och i samma likame som det alltid har varit sedan du var född. Ja. Det är så jöknen grybande störst. Det är Paulus säger att det är i 17 Korintbrev, ja, og kapitel 12, va? Og jeg har alltid helt til at det er så omvettelig underfullt. Jeg lyser, ja, og til 17 Korintbrev, kapitel 12, va? Ja, han sier til at jeg må røse meg, det er ikke til gagn, eller til bæta. Han sier, men nu kom jeg til sjøvner og åpenberinger fra ham. Det er det samme som vi er inne i nu. Akkurat, ja. Jeg var et mann i Kristus. Om han var i likam noen, vet jeg ikke. Et låtanfyr likam med, vet jeg ikke. Godt vet jeg. Som for 14 år så gjerne var rektor bostor, lykken i 3 himmel. Altså, det er 14 år vel. Men det er ikke falma for honom for det. For han sier, og jeg vet at det som er vår, om man var likam noen, et låtanfyr likam med, vet ikke, godt vet jeg, at han var rektor bostor inn i paradis, så kommer det her som jeg har lagt mest til. Da man kommer inn i en tilstandet. Og har det av sigelige år som ikke mennesker har løft å tale. Av sigelige år. Ja. Og her stendte det så. Akkurat lykka jeg åpnet som han. Og lustar, ja. Og kilet av jantan. Ja. Og så stender det her, jeg står ikke en røvsig mer, men jeg må selv en røvsig mer ikke, utan av veikløyka munn. Veikløyka munn. Ja. Så det man sikkert være til, det man leser, og man setter seg selv inn i myntene, det er på samme mat, altså. Det er og, hva skal man si det? Det er og sjøvner eller åpenberinger som man ikke tåler at få. Det er ganske, Herren er han som skanker jo i bei list og nei, ja. Han skanker jo i, og inntil vi ikke tåler mer, altså. Hva skjer det? Ja, for meg så er det ut her, for Paulus har vi kommet, ja. Ja. Herren har givet avmetallige store åpenberinger, Ja. og det er så store at det er vant til 4 Ja. av Paulus for å rosa seg, ja. Ja, klart. Og han begynner øyelig eimjukt, selv om han sier at jeg må rosa mer. Og grunnen til han sier det tog at i middelen korintmenn var det nekere som ville nygjøre Paulus, og som røst seg selv opp til skutja, og ville få folk til å komme 18 særstein 4, ja. Og tog sier han at jeg må rosa mer, ja. Tog at det ikke er til beta.
Og han så kommer til stasjoner og åpenberingarna, så sier han ikke at jeg opplevde det, ja. Nei. Men han sier, jeg vet mann og i Kristus. Ja. Men han har jo bare fram og undan sagt at dette sjoner og åpenberingar fra herren, Ja. og dette han sjølver, og dette viser altså, øtland døma til en avvise henting, i halvtid i Apostelsund 13 man leser om det, Ja. og han ble steinar. Han fær faktisk samme omgang som han beordret Stefanus, første blåvitten av få. Og til han stod her godkjente, altså. Han nærst ikke noen stein til steina Stefanus, men han stod så løsne og nikket og godkjente alt dette. Og til løtte kleine tjasser vi føtter hansara, og Stefanus var så steinar. Og her mitt annet til som, det kom til med nu ikke her alltid, der Stefanus sier, Herre, let deg ikke gjalta for hesa sinta. Og så spørsmålet ble han bønnhørter. Jeg tykker faktisk det som jeg leser fra Paulus, langt frem i som samme brev, at Gud tilråkner at han ikke hesa sintene. Begge tog Kristus har fullgjort verste, og eisne tog Stefanus er bønnersvære. Men nå fer han så samme omgang hver han selv blir steinar. Og tar halte han ved deg. Og han hever li her og være og i tog tilstand som man i det kallar for et nær-deia opplevelse, altså nær-deia opplevinga. Og her det sannsynligvis at han så kommer inn i paradiset og høyre seg og sier i årene, men han øyelig eimjuker, men jeg tror han finner ikke disse her øyelige store åpenberinger, sier han her i vers 1, og for at jeg skal ikke gjøre med stauran av hinnom høve åpenberingen mer given tørner og i holde. Og til angel satans, for at han skal slå med, så gjør meg ikke stauran. Og hva dette det vet vi ikke, men det er et eller annet som virkelig har pointet. Og det i holde, så det ganske også likamligt, eller holdsligt, enn ta, han var bare menneske som det andre, at han skulle vujtja fram sier han vujare, be herran trutjar ferer. Men herren sier vi han, nei mun ter nå mykje, tui kraft mun ver fullkomn i veiklega. Så ligger Paulus at sier, tui rås gjør meg helst av veiklega munnen, for kraft Kristusar kan kvila og amæra. Altså, at herren leter hette her henta fyrir han, vi er av seg hensikt, her vi ikke sagt til at vi skulle bruke en og hver kjeilig hending til okken til det samme som det her. Det grunn til å ha øyelig høve i åpenberingene i Paulus og Finnsja. Nettopp det, ja. Og han sier også til at og tog har jo gått med ut, og i vårkløk, og i ringer og viffer, og i nei, og i atsakt noen, og i enges for Kristus skuld, tog i tager og vågre stersker. Jeg en dare, til det var nødt med tilta. Jeg åtte jo av en gjørs fra tikkum. Tog jeg stod i ånken attar igjen, jeg ser ekvelige store apostler. Ja, nå nevner han der. Jeg så ikke om jeg så ikke Han lukket som hiveskrift. Ja, hiveskrift. Det er som veldig mann, ja. Ja. Han sier det veldig beint fram. Han sier, jeg åtte jo å finne rås fra tikkun. Så jeg stod i ången attar enn hese ekvelige store apostlar og i gasareiona. Og til det som har rønt å forstyrre folk her i Korint. Han sier også, når kvarjen var til sett lakre enn hina samkomna. Og da nå tror jeg at jeg falt ikke til bire. Fire kjøver mer enn den året. Altså det utrolig hva han fyrer til verska. Han fyrer til verska omvetelige, antallige. Skjønner du? Det er så ikke alt gjør det, som han sier. Ja. Han, jeg vet ikke hva han sier på den måten, men på en måte kan man si at han har fortjellet samkomne her i Korint,
vi at han finner ånder å betale for sitt oppehald, så at de ikke skulle merke några ekonomiska byr av någon. Så det är han som ber om skilda för att han. Ja, det är flott. Ja. Om det. Ja. Vi plejer säga att inte så ringt det inte gott för oss då. Och här så kärle händingarna i Korint. Ja. Som gänger det Paulus. Det är inte goda, det är rinkar, ja. Men därför att jag går vissar att Paulus skriver ett brev och vi där finns det. Ja. Att läsa isen, ja. Ja. Och så läs viskar, Herren viskar öjlan är gott bort ur till som annars är ringt ut. Ja, nettopp, ja. Det må vi helt ikke glömma själv. Nej. Att gå så Herren viskar. Det är akkurat det, och det är alltså en uppmuntring och en tröst till och ta och ta inte gånger gott. Da. Ja, det är visst. Att Herren häver kontroll av det, ja. Nettopp. Men till östen är det ju brevbreven som är framme, ja. Samband vi vad är det I 20 kapitel någon. Ja. Ett 11. Ja. Är det där vi tar lästa? Ja. Han tåsar om alla så här personerna som han nevner vi tyck offra i Abel och han nevner Enoch och han nevner eisne Noah och Abraham. Och så var ju eisne Sara nevner han som troa personer. Ja. Jeg tykker døy at lese utan han finnes ikke at lov å være, men det så det lengt bort og helsa og gjort at det var fremmande å gjøre i utlendingar. Ja. Og så stender det her, jeg om vi trykker offre han, ja, her så det er han ikke vidt trykk, men så kommer han langt nye, da han sier her, så enda vi sier at hvor skal jeg tale meire? Tøyen har ikke rått til om skulle sagt fra Gideon, Barak, Samson, Jefta, David, Samuel og profeten, som vi trykk vunne sier, og kongarujjon, ut inntil rattvise, fink og lyfti oppfyllt, tippte munn leiva, slakt og eldsbal, sluppi undan svørsegg, fink og styrst etter veiklega, våre veldige bardia, fink og futjenda herrar av vujtja, kvinner, fink og hinnar deigesunar at vi oppreist, og så tja vente da, andre var lagt av pynebank, og tog ikkje vi utløsing, for at jeg kunne få lov til bedre oppreist, Ånder måtte tåla spott og hoflansing, ja, bond og fengehus. De var steina, sea sunter, fresta, dripen vid svøre, de gikk og i seiaskinnen og geidaskinnen, de li og nei, trångt, ringa viffer, heimene var det ikke verdur, de flakka i øyemarsken og fjøtlen, og i hetten og skåren gjærerennar, og så kommer atter til dette her, og ødelig hese, ta at det hette vittnesbord for tryggsyna, finke tog ikkje til som lova vær, tog god hei framan undan atle okko nega betre, så de skulle ikkje fullkomast utan okko. Men det som henger sammen med det som vi tar seg om hette her, at vi sutja de som få og fæpte få enda deg atter, og så hinne, som var point og plava i og enda dripena, men samme troar ante i ødlån. Det var det att trunna och god hovast allt. Ja. Och det är tryggven som allt. Berötlån upp i samman som det är så vanligt som det nu är lis. Ta i avständigt, ja. Ja. Det är helt säkert. Ja. Jag hade varit det här du huxade om. Det var något annat, ne? Det är också något annat som var framför mig. Det är han säger att som fick lägna 400. Jo, det är nästa kapitel, 12 kapitel. Ja. Jag huxar om han. Ja. Men så säger han som fick lägna och i 400 la tålen la jag kross. Ja. Och det är inte vad där. Det är 12 kapitel. Det är 12 kapitel och andra vers. Ja, läs. Jag kan läsa från det första. Ja. Och här säger han, lät oss i eisen i okkon.
tar vi det här så största skutch av vittnen runt om oss. Och ta sig bara nog till den 11 kapitlet framan undan. Det är att oss till lägga av oss allt det vi tänker och synderna som hänger så fast upp i oss. Og vi tåler renna skeie i okkene fyrsett, hevande egne vent av Jesus, opphavsmann og fullkommere troarennar, som fyrir gledina i fyrhånd la, tålen lei av krosset, og lei ikke i vannærna, og sitter nu vi høyre søye hasettes, jeg hukse han som tålen hever båret syndere har sagt om sånn ekve måte, så tid vi ikke trøtt og måtløs og i salen tikkere. Akkurat det. Ja. Altså, det noe til hvert kom til en glede seg mer til enn åkken. Vi ljøsnavt som vi langt har haft framme. Om åkken. Det dreier seg om åkken. Så jeg hadde antingen aldri vært kommet inn i gjørstakere og til ikke byggvær utan at det var for jeg glede han. Skjønner du? Tantalsmjøren som han øyter det, skjønner du? Kom inn Og han måtte tåle loje alt dette her, for jeg gjør båt for okkara synda. Så lest det hele andre kunne komme. Og snitt er jo her, og brev Braun til han sier til han. Og i 14. verset her, og at blåvet av Jesus, det rønner samvisk åkere, fra deg verskom til at tjene i noen livande gode. Ja. Også der tid, langt av krossen, rønner blåvet samvisk åkere, fra deg verskom til at tjene. Ja. Til øyla forløsant. Altså det er pura for omdrar iver at det her skriva nye. Og det har glett meg om metallen, jeg. Det brekva jo også til at verst hansare. Akkurat, ja. Ikke akkurat. Nettopp. Så at vi ikke langkår til vi våre. Vi en nødvendig skapning i Kristus. Og det gamle færre, og det gamle var nødt, og alt det der fra gode som i Kristus, samt det og kom vi seg selv. Og gav og kom tjenest og satt der inne. Skjønner du? At dette gleden kommer vi minner og nå. Jeg kveld var det alle skriver, ha? Og mer du løyter, mer finner du. Og tryggere være du. Jeg har omgått til løyven om livet, så trygt løyv som nettopp nå er kommet så lengt opp på jaren. Og hver dag var det bedre og bedre. Så jeg nå vet jeg hvordan han virker og mer av vilja. Og at virke. Etter gav av vilja søgn. Ja. Alt dette er i skriftene. Og på en måte at jeg arbeider og sluttest. Og man mest det her. At du først til sanger og til sånne. Først at du vakna til i morgenen. Så var det jeg får ut at arbeide et eller annet. Jeg virker. Og det ble galt ikke. Jeg følte det av honom at han gav til han tog at familien har måttet forsyrkjast. Ja, jeg tykker vi hele tiden eisen til at godt vi i øtlån. Ja, og i øtlån, ja. Altså, om det er det som vi kallar tøymlet eller andalt arbeid, jeg tenker ikke mån fri han. Ja. Du verst hansara, og han, jeg bruker til året her i Solna, han minnes det vi der støva, og vi støver noen fylkjer
till att vi må ha ett lysens uppehåll alltså. Ja. Och allt möjligt annat eisen, ja. Och han vet det. Han alltså vi blir ganska ofta så ivrig efter att vi må röna vara mer andaliga. Ja. Men verkligen att han vet kunde inte vara mer andaliga. Men hvis hans ande för mer tag i okkon, alltså han släpper att vi tar forskjellige sanger som vi kvart av ho at venta via. Til dømes dra med narre, ja. Til synger vi til herren, han skal dra okko narre. Men han hever tid okko så tatt som han kan, ja. Så vi kvart kan jeg høre sangen over, at det er han som synger til okko. Daniel, gå og dra med narre til togene. Ja. I kvart kan det være så alle snart. Ja. Men det är så ligger det just ner det som jag också säger om från Flippe Brown. Och det är så väldigt intressant när man är två om att ta som saker och ting. Det är så omätaliga, alltså, som jag säger vid chauffören som går det med. Det är så rävliga vuts aspekt, alltså. Du sa så rävliga. Du tänkte så. Jag vet inte vad jag ska säga, så. Det var bara antal i vuxer, alltså. Ja. Det har måste underdöma om. Ja, men alltså att det är för jag är stolt. Nej. Motsatt. Ja, det är akkurat det. Lutland vet det själv. Nekvært det her kjent ta i første for ordentlig opplevde, og man bruker året opplevde, så det var en erfaring, hele andans fytlinga. Jeg nevnte ganske ångte for, det var akkurat som om at det var trutja viker ut i ett hver, og jeg bare fikk sånne grundige undervisning i årene fra andan. Og det brøtte øyne jeg. Jeg må bare tenke det som det er, men så er det at han har applat det, og til han vil det. Og jeg som er så følt å ta øyla kraftet, tar en øyla trång til etter å tale. Ja. Så jeg kjente hvordan jeg levde i meg, altså, jeg måtte slippe ut visen her. Det ble ikke tatt så ofte som det nå. Nå er det mer kjipa på hendamaten og æramater og eisene, men for meg har det til å være et helt sterske prekk for noen fire at han virker i meg. Det må jeg si at jeg kjenner meg selv så mye vel, det gjør vi alle hvis du bare vil, og det gjør vi at jeg er ikke frem om nekran annan til at jeg er det. Så det er hans versk, og han virker til i okken som han vil. Han har et likam som har nekva funksjoner, han ikke bare slipper styrer det, ja. Nettopp. Her er jo i Filippbraun, og hvis vi nå takker til han, det tog en gang så rør det kjøtt. Så. Det er godt tegn, ja. Ja, så sier han her i første kapitlet om at han sier i 5. versen om jeg var ikke ganske skulle lese fra 1. verset av han. Ja, det kommer vi godt, ja. Ja, det er det. Ja. Paulus og Timotheus, tjenarar Krist Jesu til all hini heiløve og Kristi Jesus som og i Filippi vi omsjånar mannen og samkommer tjenaren. Nei ver vittikon og frier fra gode, feir okkara og herranon Jesus Kristi. Jeg takkje gode munnen, kvarja fer minnestikon. Og i kvarje bøn mine bi alltid fyrtikon ødlom vi glede. Jeg takkje honom fyrir at tid lykka fra fyrsta dag og til nu har haft samfella vi med og i arbeid om 4 evangeliet. Og fullviser i at han som byrja i godt versk uittekon skal eisne fullføre til det Jesu Krist. Det jo rett for meg hoksa så omtekon ødel til jeg har tekon i hjertan og bei lantjomunnen og ta i verje og stafest i evangeliet.
Tid har vi jo öll parst ved mer og i nøyene. Og hatt akkurat det. Tid har vi jo öll parst ved mer i nøyene. Så god vittne mot. Hvor som langest etter til kun öllom vi hjertaleik Krist Jesus er. Og til å be at kærleik tikkar skal være alt rykare og rykare enn, og i kunnskap og öllom vite, så de kunne døme hva beinast og sålas være rein og ångat og avstøyt til det Kristus er. Fyllt vi rettus avvokste som virkar være ved Jesus Kristi, gode til dård og lov. Jeg vil at de skal vite brøver, at det som ved fire hever helt over evangelium til fremme, til her vi vår alle løyvaktene og alle hinn og skyldet, at det for Kristus skuld de i lantjon. Og henne fleste av brødene her av i lantjon, og innom i alle av herren, finnes ikke enn mer derved å tale orgos øttaleser. Vist eisen nækker som pratikar Kristus av øvund og hoved til strøy, men gjerra til at ta av gåen vilja. Hese gjerra det av kærlega vitande at setter av verje evangeliet, men henne pratikar Kristus av 30 ikke av regnen hoa, men det tar i hoksan og legger trångt at det lantjomunno. Hva så Kristus vil ta pratikar, og hvordan vært han nå for et eite et la sånno. Og det jeg glaver jeg skal eisen framvis gleda med, så jeg vet at dette skal være mer til frelse vi bøntikkere og hjelp fra anda Jesu Krist. Til troen og vannmån at i ångon skal være til skammar, men at Kristus som alltid, så nu vi, skal vi öllum dyrve være dyrmetter og lika med munnen. Vært han nu vi løyve etla vi deia, tog at liva mer Kristus, og deien vinninger. Og nu kommer vi nok til det som du hukser mest om her. Ja, men til at liva i holdenon gjør mer avvokst av verstemunnen, så vet jeg ikke hva jeg skal velge, men stand i var sammen mittelen hesebæge, jeg har vi ho affære hiane og være tja Kristuset, til det var mengan bedre. Men å være verande og i holdenon nøyere for tikkarskuld, og vi til at viser i Jesu, veit at jeg skal liva og være verande tjatikon ødlon, tikkon til frema og glede og trunne, for at råstikkara og i Kristi Jesus kan være og i iverflå ved mer ta jeg komme til tikkara atter. Altså, det noe så utrolig djupt og grøyband. Altså, at han skal då vet at jeg sier at det såles at jeg tror han og vannmån at de onkel skal være skammar, men at Kristus som alltid, så nu vi skal vi alle dyrve være dørmetre lika mån. Vi da nu i lov i alle av deg. Tog jeg livet med Kristus og deg i vending. Men så kommer han inn at det jeg være her. Ja. Jeg være her. Ja. Og jeg har jo i grunnen nå glett meg til å være her. Så langt som han atler. Akkurat. At det skal være her. Ja. Rett og så avvokst, og kommer øyne jeg av tog. Hvordan du dover at gjøre det låt vi deg som loja, eller vi deg som sjuk, eller vi deg som litt dodgjande, ja. Og det var alltid holdt ikke med sånn jeg. Hvordan løyve kan være liva, vi gav hun til vårt. Gav i halsa, men så fer halsan, og så vet man til at det fører til at flyte henne, og da det så åndfullt å komme til mennesker, da sa vi det om hver vi færre, og ta avgjøre vi at takke med til honom som akkurat frelser, kjenner, og herre løyven, og det tankte bare til, og det i sambandet til, som vi løser her, det livet, med Kristus, og degen vinninger, men om det livet, og i halten,
Djever mer avvokst av verset min. Så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Men stand det Iva sammen med Heseberget, jeg har jo affære i henne, og være til Kristus, tog det menkan bedre. Det er lukket som, dette sier, så er det særst jo. Det er det Herren vil si. Det er så såleis, så les det. Les det til det. Men av være verand i holdene nøyvar for tikkere skuld, altså det som vil leve med den. Og vite at jeg er viser og Jesu, vet jeg at jeg skal leve, og være verand til tikkene øtlån, tikkene til fremme og glede og i trønne, for jeg råstikkere Kristi Jesus kan være og i iverflå og i mer, da jeg kommer til tikkene natt. Vær skulle til livet lovtikkere, som høskende i evangeliet Kristus, for at jeg om nå kom og så ikke tikkene, etter fraværende kan få høyre om tikkene, at de standa faster, og i øynene anta, så tid vi øyne sal, berga sammen for det trunne evangeliet. Og i ången lette at jeg kom rea mot om mannen, tog til tøymon. Jeg minnes det etter jeg kom for meg, mest om undergang, men tikkum om frelse og ta fra gode, tikkum givet for Kristus skuld, ikke bare til å trykke på han, men også når loja fire han, fire hans skuld, tid hava samme strøy som tid så som her, og nå har de med. Ja. Det ligger så øyelig nek på øy, da jeg husker om at det er affæra vitsa. Jeg så ikke til at du ikke forsømmer, tajt og mestjer, det er kattle, som ofta så kommer avværingen om at anker på gjør etter der av sjukhusen, så ferdig ut. Og oftast er det satt. Ja. Altså, det er, nå tås jo om tjenestene. Det er fantastisk, ja. Ja. Det er Ja. Ja, og det er altså, jeg synes ikke lykkeiden av midtelen Theo Paulus her, Ja. tror at tjenestene ikke at det er så konkret. Ja, hon är bara att Ja. hon viskar. Ja, du har så beinleis kontakt med människor, ja? Ja. Og har mange saker som människor har, altså, de sikna og brøtt av tunne tennast, ja? Ja. Og hette er så det som Paulus eisen ser fyrer seg, altså. Til at han gir mon at det være. Ja. Men et som jeg husker om her, Paul, det er det her han sier at stand Iva Samuel Heseberg, jeg har ho affære hiane og være til Kristus, til å være mengan bedre. Og til rettelig sannsynligt at han skriver hetta, hever han opplevd at det er som han omtaler og i Øre Korinta. Det er det nok. Det er flest vil jeg mene at Sanna Korinta skriver Arne Filippe Brau, ja. Right. Så han hever, og til en vittnesbord man hører fra så omedelig av mongon som har haft så mye opplevelse som Paulus, at det er så godt da, å være til honom. Og jeg husker bare om okkara Vin William Johansen som var sinne, hei, akkurat sin opplevelsene, og kunne så inn og ut til Avia, og hver av disse grensen her, i middelen liv og deg, jeg har så kallet nær deg opplevelsene, og han nevner Heina Svarstammer, at her i Einefors, og han var jo der en av 3 viker frem han undan, så det var ikke noe undrende verst, men så nevner Lini Haberg, og det som viser seg, og det øyla kjølsam og i tog tilfelle noen og jeg var for så vidt nesten vittne til det samme, tog en som jeg arbeidet sammen vi, han fyr inn til foreldren Kjalline, akkurat ta og til henter, at hon faktisk fer henne fra, kjalt om hon var kunstig helt en løyven negadere.
Og så det tredje påskamorgen i Einefors, hver William her, og Jastre forteller at han sitter her helt sånn og blir i fyren bare. Og så kommer han atter, og hun fortalte selv til hon var Lindner fortalte, hon vet ikke, Armgar fortalte det at hvordan han så spekelig at kommer atter til Løyve, men han ikke før for å tåse. Men så tar han før for å skrive. Og tar han forteller han å se heina, og man lukker til å si, ja, det var ikke løy, han var jo ferdig Arne William. Men så sier han at han Saline, og det undrer han. Og Jastre sitter her, og hun vet dette her. Hun vet ta Aline ferdig, men han har ikke en chans å vite det, for han er så lengt vekk. Og hun tar ikke å fortelle henne til å ta. Ikke for settene, ja. Men til at vi skulle fortelle, og i togsamband med, nå arbeidet sammen med Jastrid, haft en av tog, ja. Da fortalte hun for meg til at Theis og William kom atter til Louis. Han levde 2 år etter. Så var det jaunan at han bebreide i henne at hun hadde biet seg atter til Louis. Du så godt var det henne mennene. Ja. Så han er så ångan som helst øtta for det, ja. Så tog er Paulus vel for å si til at han vet at det er menga bedre. Ikke bare nok med helter, men han er selv vært her og opplevet etter. Gå så godt her. Jeg minnes det en samsmøtre vaje. Der vil jeg være sorg og bo i sånn. Sin slekt. I alt foreldrene levd. Han er det visser han møtt. Så sier vi William, er du ikke begynne å tale? Så sier han nei. Hvis du skal få helten av min hertøys. Så sier det vi samkommer at det var at nekker som skulle tale, og hva det jeg sagt ved William, at det er noe livet, så kommer William opp av tale. Og vi gjør det da. Det må jeg si, altså. Det er sørst for han være. Og vi ikke. Ja. Og han har fløyre av det. Jeg har en viss her, altså. Og møtt. Ja. Og metallet med av, altså. Og så han var i Sarepta. Jeg minnes han her, det var bare gamle hus. Og så han satt i trappene og ta seg ved. Da var det dronjer for seg og jente for seg. Altså da, at det ble blått. Ja, han heier så øyla gode medferd. Alt utrolig medferd. Ja, og egnet seg så omedelig vel til de unge. Ja, helt en standard. Altså. Ja, han var en magnet opp til de unge, altså. Ja. At han hatt øya vidt, nek var sløykere. Som William. Ja. Nek var William var. Ja. Som jeg var veldig ekkert, utner og så. Jeg tror det ikke noe høy. Ja. Og så sier han at det er i ørenkapitlet. Er det noe anvending av Kristus? Er det noe trost kærlighet hans? Det står her. Ja. Er det noe anvending av Kristus? Er det noe trost kærlighet hans? Ja. Er det noe samfunnet andans? Er det noe hjertens gøska og miskunn? Så gjør det glede mine fullkomne. At tid semja stikker av mittelen. Jeg var samme kærlighet som sal, som troa. Ikke gjøre av strusjhoe eller troan etter tomar i ære, men i eimjukleika rokna kvart anna hagre enn til kun sjolv. Og ikke hava kvart sitt egna for eia, men etter kvart eisne til som øren høyre til. Samma sinnalega ver uitikkon som ver ui Kristi Jesus, ta han ver ein så god, rokna i han til ikkje fyrir ran av vera jaunløyge gods, nei altså sjálvun seist han undan tøy, gjør det seg eins og tænare og ver menneskeløyker,
Og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølvan lagt, så han var lojen til deian. Ja, krossdeian. Tui hever god eisen sett han ekvelig høgt og giv honom navnet som iver ødlo navnon Fyre at i navnet Jesus hvert knæ skal bodja seg. Tarra som i himmelig tarra som jøren og tarra som under jøren Og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dord. Eins og tid tog elska mine. Alt du hava vere lojen. Så arbeid ikkje bæst som ta var tjatikon, men oppa til nekv meire nu ikkje tjatikon vi øtta og bivan oppa frelsotikkara. Tui god tann som virkar uittikkon, bæg at vilja og at virka etter gåa vilja søgnon. Så jeg vet at det er godt. Gjør alt utan knarråten at det var så det kunne være løyta des. Og røyen, avlastande badengods, mitt i renkverkar i over i alt. Så det viser at det kom til å som himmel i oss i himmelen, og halta fram vår lysens, mærtligere oss at det er Kristus. At jeg viser rundet til lunches, og jeg helter arbeid til lunches. Det er bare så ommettelig. Jeg kan ikke vite at det blir gripet hans. Det må bare være oss. Ja. Så det er så underfullt å lese. Ikke gjøre. Jeg tror ikke. Eller tror han etter det om å gjøre. Det nærke som er samkommet ikke tåler, så det her strusjhove. Ja. Det stender jo i 17 kring vei, altså. Den i herren så er det ikke strøyast. Vi har tålen vi har, og da han loger ilt, og vi svanta samme sinnaleie som Kristus, og så framveis. Alt dette her skriver bøgnløs til okken, og han nevner samkomtenere og alt dette her, og det det samme som er det. Ja. Samkomner tåler det ikke. Nei. Vi har lært det han at ønsken fellesskaper tåler strøy og... Nei, og slett ikke. Slett ikke. Og ta klandres med det. Og jeg tykker eisne, det er samfunnet om, da han sier at det er om å arbeide oppa frelsotikkere. Ja. Vi øtter bivan, ta det kopplat til det som han har sagt om dette her fellesskapen. Altså, arbeid og respekten av akkurat. Ørona. Ja, nettopp. Ja, tog sier han eisne at det gjør alt utan å knarra, utan å ivas, da. Akkurat. Eisne da han sier at her etter kjenner vi et omgang etter halten, og vi sa at han grønbra. Akkurat, ja. Og da kjenner Kristus etter halten, kjenner vi at han ikke langt så, tog om til han er Kristian og ikke skapt lenger. Det gamle færre. Det var sikna leta gamla ved det færre. Sannhet. Det har hjälpt mig så att mäta igen för att ställa. Och inte säga. Du har inte vet att göra. Du har inte vet att det gamla färre, det var nog inte alltid därför gott. Och så säger han ändå om det här känner Kristus är allt någon. Så känner han vet han inte långt så. Förstår du? Och inte det. Alltså det är så harfunt där. Det är mest vippräkna samfälla och görande. Det är nettopp det vi mellom gospel. Och det är ett livande samfälla. Alltså. Ja, det är ett livande samfälla och i sig själv. Ja. Så, Man ser fyra töker och fällskaper och det vanliga värsta löven som sjövande hör till. Det har inte så med dimensionerna innan usar som Guds familj har. Slett inte. Och det är nettopp tog han säger det här. Att här är det känner vi ett omkallande trollen. Vi tar inte bland och något boj. Alltså, vad skulle vi för att säga? Det har lärt mig så när jag på första tofton och så i havn, det tog ju vara här. Och så i Klagsvik.
Alltså det var en sån lärdomar. Jag minns den första tiden när vi kom till Askar. Eller att jag kom flott. Och vet och lagt den ströja i värja. Det är lagt den och sa han. Löknan. Då vi var samkomna. Och det var öjliga för folk att möta. Jag minns också far var till bönamöte. Och så hände det att där kom man vet inte. Med det ung. Och vi får att spela gitarr och synja samman. Och jag var ungdomsmöter till. Och det sen blev för lite. Det blev han. Så Herren kom och virka med långt. Og heiet å vite hvordan godt det var. Da ble han brakk av det, da for trus. Dette var om trus og ut etter. Så plutselig han brakk av det, vet du. Og han ble just en fotler da. Jeg følte ikke. Ja, altså, til helt visst, Jesus, han peker at det her i Johannes 13. Ja. Hette her, at vi elskar hver annan, at vi har kærlighet til hver annan. Ja. Altså, det vittnesboren ut etter til at Herren virkar i middel nokken. Hvis vi strøyast og kjeklast og klantrast om år og forskjellig, alt møvelet, altså det er så i holden. Ja. Og så hester man at i holden. Hva er det? Jo, til frustrasjoner og det er kjeilig, ja. Men da er vi så i her andan av kærlighet, Guds kærlighet som flyter i okken, vi hele andan. Men da er det at det vekser, altså. Fra god til av sjølven, altså. Han gjør vokstren, det er ikke vi som gjør vokstren. Men det er noe at det er forstreitende for, og så man börjar kapitleisen, så dette her, hesa forstreitene til stier, altså noe anmenning, og så noe trøstkærlighet, og noe samfunn, og så ja. Ja, men så gjør det glemen av fullkomne. At ditt liv var sånn, at det tok som hver annan, og ikke bare det selv. Ja, metelig godt, altså. Ja. Vet du om det kan legge seg på, eller? Nei, alltid ikke. Nå har vi det vært så høye. Herre, vi takker deg for et underfullt år. Vi takker deg for hvordan livet det er. Hvordan det grøp om seg i hjertet. Jeg leser enda ned annan kapittel for Leppreom. Så ikke hvordan det er selv vår. Erst vi okkon, og vilt være vi okkon, alla det er okkar her. Som vi er sendt til å være rønt, og til å tryggva, og herre, og i nøye øyne. Og herre, takk for det, og sykna til det som vi da har sitt her og ta som i det, og takk at dere for Anjo. Takk at dere for deg, og henne som her er, og som vi skal sammen, og prøysa derfor vi kommer. Nå vi da være sammen, og i sånne går, og rundt å ta som det, og ta et år. Og herre, takk for at du gavst og kunne sa, henta muligheten, at rett. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så hesen parten av Gjerstamal kom enda, og vi får takke for okken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av jøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hese affær. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne YouTube om du leter etter Iktus Sjønvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisen av å lagt seg her, og han kommer eisen av å sende seg kristelig kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hese affær.